Mitt navn Kate Hansen Bundt. Jeg generalsekretær I den norske Atlanterhavskomité. Sammen med Nobel Fredssenter så arrangerer vi såkalte sikkerhetspolitiske dypdykk her på Nobel Fredssenter. Det streng begrensning på hvor mange vi kan ha I salen, så jeg ønsker også hjertelig velkommen til dere som følger oss på skjerm. Stay tuned den neste timen. Vi skal nemlig få en samtale med vår rykende ferske forsvarssjef. Han har vært I jobben cirka en måneds tid. I tillegg han forfatter av denne boken, som ligger på bestsellerlisten I Norge. Et opplag på 15 000, visstnok innkjøpt også av Kulturrådet I dag eller I går. Det vel første gangen vi har en forsvarssjef som på bestsellerlistene I Norge. Til å snakke med vår nye forsvarssjef har vi Christian Borch, som leder våre sikkerhetspolitiske dypdykk. Stort sett gjort det I de siste 5 årene, Christian. Det ikke lenger. Det føles kanskje sånn, men jeg tror ikke det lenger. Men vi får se hvor lenge vi klarer å holde det gående. Hjertelig velkommen til deg også. Jeg overlater Eirik Kristoffersen til deg. Og så håper jeg du spør han om hva titlen på boken betyr. Hva jegerånden? Jeg kan da si at da min datter så den, så delte hun opp den titlen slik at det ble «Jeg ånden». Men det vel altså ikke helt det de mente å være. Hva betyr jegerånden? Det er jo min datter også. Ja, han gjorde det, ja. Hun så på boka og sa jegerånden, ja. Så skjønte hun ikke noen ting mer. Men nei, jegerånden er jo det vi så etter når vi rekrutterte spesialsoldater til Forsvarets spesialkommando. Mange trodde at det var et opptak til spesialstyrkene handlet om fysisk styrke. Men det handlet jo om vilje til å ikke gi seg. Så jegerånden per definisjon fra Forsvarets spesialkommando, så det den innbitte viljen til å løse oppdrag, uavhengig av forutsetninger. Altså nå målene for en spesialsoldat, selv om det vått, kaldt, mørkt, tørt, kaotisk, så skal man klare å løse oppdraget. Så det den viljen som ligger I det som jegerånden. Og det var, når jeg ble spurt om å skrive boka av Gyllendal, så kom jeg fort fram til den titelen, og så ville jeg ha undertitelen Grundighet gir trygghet, som verdens mest kjedelige motto, men som mottoet til Forsvarets spesialkommando. Men de mente at både forlaget og noen av rådgiverne mente at å lede I fred, kris og krig var mer treffende. Da. Men jeg litt usikker. Så grundighet gir trygghet var egentlig undertitelen. Ja. Men du jo altså den første forsvarssjefen som kommer med erfaring fra akkurat denne tjenesten, og det jo klart for de av oss som har lest boken at den fordrer jo at man snur litt på hodet her og der. Altså, en ting som jeg har merket meg jo at du sier at lojalitet viktigere enn lydighet. Og altså sånn ut fra en tradisjonell, konvensjonell oppfatning om de hierarkiske kommandostrukturene, så jo det en interessant tanke I seg selv. Kan du uttype det? Si hva du mener med det? Tanken slo meg første gang jeg var på et foredrag I Olympiatoppen, I operaen I Oslo. Jeg tror det var I 2015. Da temaet var lojalitet og disiplin og noen sånne ord. Og da satt jeg I salen med en idretts, altså en trener på høyt internasjonalt nivå, og hans utøver da. Og de snakket om lojalitet på en måte som fikk meg til å tenke på at de snakket om lydighet. Og så tenkte jeg tilbake igjen på militærhistorien, og alle eksemplene på hvor galt det kan gå når vi har lydige soldater. Jeg bestandig lurt på hvorfor tyske soldater fortsatte å slåss etter 44. Men de gjorde jo det. Og mye av det de gjorde var jo blind lydighet. Og hvor galt det kan gå hvis vi ikke lojale mot verdiene våre, og lojale mot det som rett. Da. Så derfor har jeg oppfordret alle soldatene I forsvaret også til å være lojale, men ikke lydige. Jeg har sagt at jeg vil ha ulydige soldater, hvis det kan bidra til bedre sikkerhet, og til at vi ikke går på tvers av verdiene våre. Da. Du refererer til en konkret situasjon fra Afghanistan, hvor du altså møtes av en brigader I ISAF-styrken, som ikke tar dine motforestillinger til med seg I betraktningen når han kommanderer dere inn I en situasjon som du åpenbart ser at ikke riktig.
Han står der bredbent og bare lett sarkastisk sier at jeg har gitt en ordre, og du var på det tidspunkt bare major, ikke sant? Så du lå to eller tre hakk under fyren. Men dette et problem? Altså det slik at denne hierarkalske eller hierarkiske kommandostrukturen sitter som en sånn, jeg håper å si, genetisk nedarvet refleks I systemene? I utgangspunktet så gjør det ikke det I forsvaret. Vi har intensjonsbasert ledelse. Så vi skal ikke fortelle folk nøyaktig hva de skal gjøre, vi skal fortelle dem hvorfor de skal gjøre det de skal gjøre. Og så skal folk finne løsninger selv. Men jeg tror alle vi som jobber I organisasjoner som hierarkisk, både I forsvaret og helt sikkert I næringslivet og i politikken og andre steder, har opplevd hersketeknikker. Mm. Så det det han brigaderen brukte på meg. Mm. Han brukte alt som jeg kjente til av hersketeknikker. Han var senior I rang, han utfordret oss på om vi torde å gjøre det, om vi ikke hadde kapasiteten, hvorfor ikke vi kunne gjøre det andre gjorde. Alle de klassiske tingene, uten å lytte til hvorfor jeg mente at det var galt å gjøre det han ville beordre oss til. Så det var mer en, for meg en lærdom i en negativ lærdom egentlig, erfaring på dårlig lederskap I den situasjonen. Mm. Så var han samtidig en veldig flink kar, som jeg hadde gjort masse operasjoner med senere også, der han ikke viste den samme siden da. Mm. Men hvorfor han gjorde det I akkurat den situasjonen, det lurer jeg fortsatt på. Det var opplagt at han så meg som en som bremsa det han ville skje. Kan jeg spørre deg, hvis han skal lese boken din, må han lese den I oversettelse, eller kan han lese den på norsk? Du kan lese boken på norsk, ja. Han kan? Denne han kan brigadier. Ikke det. Dessverre så han død. Og han død, ja. Han fikk kreft og døde noen år senere. Ja. Så han kan ikke lese den, dessverre. Men, men ville han kunnet lese den på norsk, for å si det på den måten? Dette altså et lurespørsmål. Nei, han var ikke nordmann, nei. Nei, det var ikke det. Det har du helt rett I. Men jeg tror ikke han kunne norsk heller. Han har vært mye I Norge, da, men han kunne ikke norsk. Men du sier at det å ha mot til å si nei er en del av en sunn kultur. Det betyr jo altså da at du oppfordrer til en grad av selvstendighet på de lavere nivåene når en sånn hersketeknikk blir brukt. Ja, jeg mener at det helt vesentlig. Og det forsvarets kjerneverdier respekt, ansvar og mot. Mm. Og når vi snakker om mot, så snakker veldig ofte så har vi snakket om motet til å gå I kamp. Og jeg husker veldig godt første gang vi dro til Afghanistan, der mange mente at norske soldater var ikke forberedt på å ta liv. Jeg var aldri bekymret for det. Mm. Norske soldater modige. Og de tar liv hvis det nødvendig. Det overbevist om. Men for meg så handler det mer om motet til å si fra og si nei og finne frem til de beste løsningene. Og det var det jeg prøvde på I møte med brigaderen. Mm. Det var jo nettopp å komme frem til en bedre løsning for den operasjonen han planla enn det som han ville ha meg beordre meg til å gjøre da. Mm. Så motet til å si nei er noe vi må ta med oss I alle situasjoner I hele livet. Mm. Vi må tørre å stå opp mot det som opplagt feil. Og så det en sikkerhet for meg også, at jeg vet at jeg har soldater som ikke gjør dumme ting når og sier at vi følte bare ordre. Mm. For da skyver du ansvaret over på noen andre. Men det også noe du får inntrykk av I denne boken, at du har jo en relativt sterk grad av kritisk selvanalyse drevet frem hos spesialsoldatene. Altså det jo en ting at du skal ha fysisk mot, du skal ha styrke, du skal kunne bruke skytevåpen, du skal kunne rykke frem og så videre og gjøre alle de soldattingene, men på den andre siden skal du også ha en ganske god innsikt I psykologi, for den saks skyld sosial antropologi, for du skal møte de omgivelsene du opererer I, et cetera, et cetera. Så bredden I måten å forberede seg på spesiell, vil jeg tro. Ja, jeg tenker at den spesiell for alle sånne yrker som ligner på forsvaret, politi, brand, sykehus, redning, lege. Vi må forberede oss på de verste situasjonene, og så må vi håpe på det beste. Og da, I spesialstyrkene så var det jo, hvis ting går jo sjelden som planlagt da. Mm. Så det noe som vi har lært fra historien når det gjelder krigføring, så det jo at det som Clausewitz snakket om I sine teorier, om at alt I krig enkelt, men de enkleste ting blir vanskelig, det stemmer da. Mm. Så I prinsippet så det vi skal gjøre ganske enkelt. Men så på grunn av at du har en fiende som har sin egen vilje, og på grunn av at vær, føre, lys, teknologi har en tendens til å være annerledes enn det vi tror,
og kanskje teknologien spesielt svikter når det kreves, så blir du ofte veldig alene når du ute på oppdrag. Mm. Og jeg opplevde jo det veldig godt under operasjon Anaconda i Afghanistan i 2002, der vi var en liten patrulje på 5 stykk som lå oppe i fjellsida i et av de største slagene som var i Afghanistan, og der vi plutselig mistet sambandet til omverdenen. Mm. På grunn av at den kryptoen vi hadde var blitt kompromittert, og den bytta krypto uten at vi klarte å få det med oss. Da satt vi helt alene og jobbet i timesvis og faktisk noen døgn før vi klarte å få samband tilbake igjen til hovedkvarteret. Mm. Og da følte jeg ganske ensom og forlatt på en fjellhylle i et ganske usikkert område. Mm. Dere hadde jo samarbeidet med en del andre lands spesialstyrker også, som hadde utviklet spesialstyrken over en lengre periode enn vi hadde på en måte, fordi at den norske styrken er jo kommet til etter hvert. Og Afghanistan har vel betydd at skille, men du hadde jo også med Navy SEALs å gjøre. Du traff Jim Mattis blant annet, og andre som har vært i dette. Har det betydd noe spesielt? Har du kunnet hente noe ut av den kulturen? De norske spesialstyrkene bygger jo sin kultur fra arven fra 2. verdenskrig. Det er Kompani Linge, Joachim Rønneberg, Kjakan Sønsteby. Det er Kommandos som gikk i land i Nederland. Og det er det norske fallskjermkompaniet, det er der vi henter arven. Mm. Og det er jo de engelske spesialstyrkene. Stemmer det? Ja, det er de engelske spesialstyrkene som vi har arven vår fra. Og det er de som vi har stått nærmest i alle år. Og så har jeg selvfølgelig lært masse av alle de folkene jeg jobbet med gjennom hele livet. Og hvis jeg skal trekke frem en ting som jeg har lært veldig mye av, så er det amerikanske generaler. Jim Mattis nevnte du, Admiral McRaven, General Petraeus, en rekke sånne amerikanske generaler som forstod hva det her dreide seg om. Og så ble det ikke helt som de hadde tenkt på bakken da, i Afghanistan. Jeg husker spesielt et møte med en som heter Higgins, som var sjefen vår i 2005. En amerikansk brigadier, han pekte meg i brystet før jeg skulle reise ut, og så sa han, husk på en ting, Erik, hvis du dreper 20, så kommer det 100 nye. Det handler om noe annet. Mm. Det handler om å skape et inntrykk av et trygt miljø, sånn at folk kunne stemme den gangen. Mm. Og det lå jo veldig mye fornuftig det han sa, og strategien var jo egentlig også det at man skulle på en måte vinne hearts and minds, som han kalte det. Men vi lyktes jo ikke med det. Vi ble dratt inn i trefninger, lokale trefninger i Afghanistan som nettopp gjorde det som man sa i 2005, at det avla flere opprørere. Og det er jo en strategi som på toppen var godt uttalt, men som slo helt feil ut når vi begynte å operere i på landsbygda. Her kommer altså dette med uforutsigbarheten igjen. Jeg mener å huske at du i din tale ved selve overleveringen, hvor du overtok som forsvarssjef, sa at historien har lært oss at vi kommer til å bli overrasket. Altså ikke som et hypotetisk grei, men at det kommer til å skje, og at beredskap i praksis er å sikre at overgangen fra dypeste fred til konflikt er så friksjonsfri som mulig. Kan du presisere dette litt nærmere? Det kan altså, men for en utenforstående kan det virke litt ambiguous på en måte, litt vanskelig å... Ja, kanskje. Jeg tenker at vi blir overrasket. Vi ble overrasket 9. april 1940. Vi ble overrasket i min tid, når muren falt. Vi ble overrasket over borgerkrigen i Jugoslavia. Vi ble overrasket over 9/11. Når jeg var i spesialstyrken, så jeg skulle til Nordsjøen og dykke. Jeg skulle ikke til Afghanistan og gå i fjellene. Og vi ble overrasket 22. juli. Mm. Og alle de tingene her har jo lært oss at vi må være forberedt så godt vi kan, og sikre oss at ressurser møtes når det kreves. Da. Mm. Og det er kanskje det beste som står i Gjørv-kommisjonen, det er jo akkurat det her med at vi skal, etter 22. juli, at vi skal sikre oss at ressurser møtes. Da. Mm. Og da må vi organisere oss på en måte som gjør at vi ikke har for mange trinn vi skal gjennom. Mm. Fra dypeste fred til vi står i en krise, eller i verste fall en konflikt eller krig. Da må det her være på plass på forhånd, som gjør at overgangene ikke krever mange forutsetninger. Og det,
tror jeg det finnes mange historiske eksempel på at hvis man da tenker at det og det skal skje når krisen inntreffer, så skjærer det seg også. Nettopp på grunn av den friksjonen vi snakket om i sted. Mm. Ting går ikke som planlagt. Så folk må være på plass, og de må vite hvor de skal møte den, og systemet må være opp og gå i dypeste fred, hvis de skal virke i krise og krig også. Det er et interessant poeng at Jim Mattis kommer da til Norge for å åpne Army Summit her. Det er jo et... Ja, det er veldig hyggelig. Jeg møtte Jim Mattis flere ganger. Han er en stor amerikansk general som forstår viktigheten av allianser. Mm. Han har alltid vært en tillegger av NATO og koalisjoner. Han har sagt lenge at USA kan ikke gå alene. Han har vært opptatt av at vi skal få det beste ut av de partnerne vi har med oss. Ikke være opphengt i hva de ikke kan gjøre, men se mer på hva de kan gjøre. Og så sendte han en hilsen til meg når jeg ble forsvarssjef per mail, og da spurte han om han kunne stille på Army Summit. Han lurte på om han kunne gjøre for meg. Og da spurte han det, og det gjorde han. Han stiller på Army Summit. Det er kanskje litt råttent å spørre om jeg har sittet en måned i jobben og antagelig er overveldet av en del sånne rutiner som knytter seg opp mot begrepet forsvarssjef, men hva er det første du rent konkret vil gripe fatt i? Ja, det er jo det jeg snakket om i sted, og det har jeg startet med allerede. Det er jo, hvis du ser stort på forsvaret av Norge, så er vi jo helt avhengig av NATO. Mm. Og NATO har et prosjekt nå som de kaller for Deterrence and Defense in the Euro-Atlantic Area. Og for å få til det, som er forkortet DDA, så har de snakket om DDA alignment. Det betyr at NATO skal sette seg opp på en måte som gjør at hovedkvarterene, nasjonene, er mest mulig likt organisert i fredstid, som vi vil være i overgangen til en konflikt. Nettopp for å få ned reaksjonstida og sikre at vi gjør de rette tingene. Mm. Og så har vi i Norge utviklet et planverk som samspiller veldig mye med NATO. Så det viktigste jeg skal gjøre som forsvarssjef, det er å fortsette med det jeg snakket om i sted. Mm. Organisere oss mest mulig likt i fred, kris og krig. Mm. Og det er mye jeg kan gjøre som forsvarssjef innenfor mitt handlingsrom. Og så er det noen ting som er politisk bestemmelse. Så å finne det handlingsrommet mellom hva som forsvarssjef kan gjøre og hva som må til Stortinget, det er viktig for meg. Og der er dialogen med statsråden helt essensiell. Da. Ja. Men altså det samspill du nevner med NATO nå er altså en av de tingene som da ville besvare mitt spørsmål om hvordan du vil greie å disponere innenfor de rammene du har fått. For dette er altså da en prioritering som gjør at du kan få til det maksimale ut av et rammeverk som ligger ja, det er jo jobben låst fast på et lavere nivå enn man kunne ønske på en måte. Ja. Det er jo en, på mange måter en veldig alvorlig jobb å være forsvarssjef, samtidig en ganske enkel jobb. Ja vel. Det alvorlige er at vi skal jo hindre, derfor er det veldig bra at vi er i Nobels fredssenter, vi skal jo bevare freden. Fred, frihet og demokrati. Det er på en måte jobben min å sørge for at Norge, som en del av alle i Norge, fortsatt har fred, frihet og demokrati, og at vi fortsatt har fred og ikke blir overrasket igjen. Så det er jo en stor oppgave i seg selv. Mm. Og så er det enkelt på den måten at jeg gjør egentlig tre ting. Jeg leder forsvaret, som er den enkleste oppgaven. Bare vi klarer å ha kontroll på økonomien. Så er det, for jeg har så mye dyktige folk i forsvaret, så mange dyktige sjefer, så mye flinke generaler, admiraler og soldater rundt meg, som gjør jobben, basert på egentlig ganske enkle intensjoner fra meg. Så ser jeg at det skjer ting. Takket være folkene. Mm. Så det er den ene delen av jobben. Den andre jobben er jo å være rådgiver for Storting og regjering, og spesielt for forsvarsministeren, og gi de rette fagmilitære rådene. Mm. Og det må jeg fortsette å gjøre, og det er kanskje den vanskeligste jobben. For der må du av de tre tingene. For der må jeg jo balansere mellom hva som jeg kan få til innenfor de ressursene jeg får tildelt, og hva som absolutt må jobbes videre med for å få enten flere ressurser eller nye plattformer eller gjøre ting på en annen måte. Mm. Og så er den siste delen av jobben, som er den hyggeligste delen av jobben, det er å ha en nært kontakt med med våre allierte venner og andre nære venner av oss, som typisk er forsvarssjefene i NATO og de nordiske forsvarssjefene helt konkret, som jeg må ha et godt forhold til. Da. Men hvilke krav vil den omstillings
processen som du nämner är I gang I NATO med detta strömlinjeformade det hela och vilka krav det ställer till de norska styrkorna. Alltså det är ju kritiska röster säger ju att vi har ett försvar som är liksom ja, vad ska man säga, öremärket för förrige krig på en måte och liksom lite sån minimumsmässigt. Det alltså ja, det ligger en del utmaningar där. Spørsmålstegn? Ja. Ja. Det ligger många utmaningar, Christian. Ja. Det gör det. Nei, Norge sånn lokalisert geopolitisk at vi kommer alltid til å være interessant. Vi kommer alltid til å være en nasjon som ligger I flanken til NATO. Vi nabo til Russland I øst, som alltid vil være en faktor opp mot europeisk sikkerhet. Og derfor har vi på mange måter sånn sett en litt takknemlig jobb. For det lett å relatere vår geostrategiske beliggenhet med hvor vi også mest utsatt. Og så derfor det viktig for meg at det som de områdene I Norge som som mest utsatte og strategisk viktig, altså da snakker vi om nordområdene, Arktis, at vi har et godt og solid forsvar der. At vi har, og det viktig for meg også at vi fyller et vakuum med norske soldater, norske skip og norske fly, på grensen til naboen vår I øst. Mm. Mm. Så tradisjonelt så har vi et avbalansert forhold til Russland. Vi har jo aldri vært I krig med Russland. Tvert imot så har de frigjort oss I 44. Mm. Men derfor må jo et sterkt forsvar som til stede I nord. Hvis ikke vi til stede der, og gjør jobben med å ta vare på flanken til NATO, så vil andre komme inn og gjøre det med de faran for misforståelse som da kan oppstå. Mm. Så samtidig så ønsker vi selvfølgelig at NATO skal ha et fokus på nord, og det har de jo absolutt fått med opprettelsen av en ny kommando I Virginia, Joint Forces Command Norfolk, som har et ansvar for sjølinjen over Atlanteren, og spesielt opp mot Norge. Da. Så vi har lykkes også med å få allierte med oss, men uten at de har vært der alene. De har vært der sammen med norske soldater, norske skip, norske fly. Franske presidenter har gjort det til en vane at det første de gjør etter innvielseseremonien I Elysée-palasset å reise til Berlin. Det altså en måte liksom, å flagge utenrikspolitiske prioriteter på. Det første du gjorde var å reise til Andøya. Det et signal her? Ja, nei, ja det et signal, men det også... Ja, det et signal. Det det. P3 Orion skal erstattes av P8 Poseidon. Mm. Så jeg reiste både til Andøya og Evenes. Vi helt avhengige av I overgangen til P8 Poseidon, det nye maritime overvåkningsflyet vårt, at P3 Orion leverer. Mm. Samtidig så står Andøya og de ansatte der I en tøff omstilling. Ja. Flystasjonen skal legges ned. Mm. Den skal etableres på Evenes. Og vi skal fly både F-35 og P8 fra Evenes. Så det var viktig for meg å snakke med folkene der, som helt avhengige av. For å opprettholde gapet mellom at P3 begynner å bli gammelt, og P8 kommer om noen år. Mm. Så derfor var det viktig å reise til Andøya. Hva sa folk da? Jeg ledet et møte der oppe med 900 deltakere I gymsalen og alle de politiske partiene. Det endte med at Vedum og Senterpartiet fikk 72% av stemmene til kommunevalget samme år. For han var den eneste som virkelig kjørte på dette her med tilstedeværelsen her. Og folk selv har jo ikke gitt opp kampen enda, så vidt jeg vet. Nei, det tenker jeg man ikke, og det jo bra, det jo jegerånden I praksis da, ja, det. Ikke gi seg. Men det som slo meg var at det var veldig konkrete ønsker fra de ansatte I forsvaret. Det var for det første å legge til rette for at vi kan fly P3 frem til P8 overtar, og det var små investeringer som skal til, spør du meg. Og så var det at de som faktisk står I det og flyr lenge nå, at ikke det blir brukt mot dem senere. I karrieren, at de har vært for lenge på et sted. Ah, okay. Så det helt konkrete ting. Mm. Og så var jo selvfølgelig de lokale på Andøya opptatt av hvor mye kan forsvaret frigi raskest mulig for å starte alternativ virksomheter. Mm. Og der lovte jeg et svar I løpet av 2 uker, og jeg ga anbefalingen min til Forsvarsdepartementet, som også har tatt det videre. Så vi har ganske konkrete planer for hva vi trenger etterpå. Så det viktig for meg å si også at forsvaret kommer fortsatt til å være en stor arbeidsgiver på Andøya. En av de største I kommunen. For at e-tjenesten skal fortsatt være der. Mm. Og det vi snakker om
høyt kvalifisert arbeidskraft, som tror jeg vil være en ressurs for kommunen. Mm. Så det viktig at vi har et godt forhold til Andøya kommune, også etter at vi har flyttet fra Evenes, for mange av oss, våre folk skal jobbe der. Altså, med en sterkere satsing på forsvaret i Nord-Norge, kan man tenke seg en overgang fra tunge enheter til kanskje lettere, mer mobile enheter? Jeg tenker på dine erfaringer både fra spesialstyrken og heimevern og litt av hvert. Det en alternativ måte å tenke på? Ja, det jo et, det evige spørsmålet. Ja, skal vi være tung eller skal vi være lett? Ja. Svaret mitt jo ja takk, begge deler. Mm. Vi må ha lette styrker. Mm. Som kan utnytte F-35, som kan utnytte alt vi har av våpensystemer fra fregatter og ubåter, som kan utnytte langtrekkende presisjonsild. Og så må vi ha tunge landstyrker også, som kan si hit, men ikke lenger. Mm. Og som kan stoppe en fiende. Mm. Så vi må ha en balanse i det her. Jeg tenker at det er akkurat det vi gjør. Vi bygger opp et Finnmark landforsvar, som er lett. Ganske lette enheter med garnison i Sør-Varanger på Sjanger bataljon styrking av HV-17 som er heimevernet i Finnmark og så mekaniserer vi samtidig Brigade Nord altså med stridsvogne ja. Så vi gjør begge deler og det det som ligger i utkastet til langtidsplan og som vi får se hvordan det ender opp da. Det pågår jo en frisk og fyrig debatt om dette med stridsvogner altså det finnes jo folk med bakgrunn fra forsvarsledelsen, for å si det sånn, som mener at vi ikke bør satse for mye på stridsvogner, fordi de lett kan tas ut av moderne missiler, og at det ville dermed være kanskje fornuftigere å satse på moderne ja, missilvåpen som en alternativ måte å tenke på. Ja, jeg har følt med i debatten. Det er ikke noe tid om det. Det er jo en tidligere forsvarssjef som er stor respekt for. Ja, ja. Sverre Diesen har jo vært veldig tydelig på det her. Veldig tydelig, ja. Han var jo min taktiske hovedlærer på krigsskolen, og vi var så glad i Sverre Diesen at vi til og med hengte opp et bilde av han i klasserommet, jeg husker jeg, på krigsskolen. Så han er en person som har sett opp til lenge, og som også har gitt ut i bok, da, forresten, som en av forsvarssjefene som har gjort det. Nei, jeg mener at det ikke er feil investering. Spesielt i kombinasjon med lette styrker, så det ene utelukker ikke det andre. Og hvis du ser på NATO sine krav til Norge, så er prioritet 1 fra NATO sine krav, det er at vi skal ha en mekanisert brigade i Norge. Okay. Og det er mange grunner til det. En av grunnene er at det å operere i nordområdene, i de klimatiske forholdene og det terrenget som er der, det krever ganske spisskompetanse på værføre forhold. Og der norske soldater flink, og det er veldig få andre som kan operere tungt utstyr, i et sånt klima, annet enn nordmenn. Mm. Så, og det ser vi jo også på måten vi opererer både helikopter, fly, fartøyene våre på. Vi har en unik kunnskap om det å operere i arktiske områder som ikke veldig mange har. Så det som er ganske opplagt for oss er veldig, veldig utfordrende for veldig, veldig mange andre. Mm. Så jeg har vært og trent både i jungel og operert i ørken og trent i norsk vinter, og jeg husker for mange år siden så var det en engelsk offiser som sa at hvis du gjør alt feil i jungelen, så kan du allikevel overleve i dager, kanskje uke. Mm. Hvis du gjør alt feil i ørken, så kan du overleve i 3-4 dager til du er tom for vann, og så går det ganske dårlig da. Hvis du gjør alt feil i Norge under vinterforhold, så dør du i løpet av 3 timer. Ja, riktig. Så det er noe med å operere i de klimatiske forholdene der, som jeg tror er ganske, der vi har ganske bra kompetanse, og skal vi ha tunge styrker, så bør vi ha dem selv. Mm. Når vi snakker om vekt og tung og lett, det finnes dem som mener at toppledelsen i forsvaret er at den er for topptung. Jeg tror til og med general Robert Mood gikk så langt som til å si at det var temmelig nøyaktig, ja, i hvert fall, ja, mer enn dobbelt så mange generaler, admiraler og oberster som det egentlig var bruk for. Hva er din opplevelse av organisasjonen? Det er ikke tvil om at vi har bevart mange av strukturerne fra den gangen vi hadde en mye større forsvar enn det vi burde hatt. Så jeg er ikke i tvil om at vi må se på hele strukturen og hvordan kan vi strømlinjeformene enda mer. Mm. Det er ikke bare for alle de her generalene og brigaderene og oberstene som vi snakker om, og admiralene og flaggkommanderene, de gjør jo en kjempejobb.
Og alle synes at jobben de gjør kjempeviktig. Mm. Men det klart at i et forsvar der vi nødt til å prioritere knallhardt, så, så må vi se på hele strukturen på nytt igjen. Og vi har gjort en god runde nå med innføring av spesialistbefalskorpset, altså ja. Sersjantsøyla, mm. der vi har opplagt laget en mer pyramideform organisasjon. Men så det sånn at det fortsatt strukturer som henger igjen, som vi må se på nytt. Og det, det kommer jeg til å gjøre. Vi hadde et stort prosjekt nå som vi har kalt for kompetanse, karriere og talentprosjektet, som egentlig en omorganisering av gradstrukturen i Forsvaret. Og den er jo ikke ferdig da. Så vi ser på det hele tiden. Og den er ene utfordringen. Den andre utfordringen er at, når vi er inne på personell, det at vi i Forsvaret har en tendens til å få opprykk i grad utenfor de mest operative miljøene. Så i det du er ferdig med fregatttjeneste eller ubåttjeneste eller tjeneste på bataljoner i Hæren, så må du inn i en stab for å få opprykk. Så det, og det gjør at de mest erfarne folkene sitter da i staber som ikke er ute og opererer. Så, og det er ting vi også må se på da, for at, vi trenger opplagt kompetansen og erfaringen der det er aller viktigst, og det er ute blant de som gjør oppdragene. Men ser du også et problem i at for mange av dem sitter for langt sør? Ja, i utgangspunktet så er jo det ikke i tråd med at vi skal være mest mulig likt organisert i fred, krise og krig. Mm. Og jeg må innrømme at når koronaen traff, og jeg var sjef for Hæren, så var det en stund at jeg følte meg litt sånn ensom oppi der. Jeg satt i karantene og var på videokonferanse med alle andre sjefene i Forsvaret, og det var noe stort sett bare jeg som var i nord, og så var sjef kystvakta, Oliver var selvfølgelig på Sortland. Men ellers så var det tynt med toppledelse i nord. Forsvarets operative hovedkvarter i Bodø har jo selvfølgelig sine folk på plass, men blant vi som skal løse oppdragene, så var det stort sett sjef Hæren og sjef kystvakta som var nord for Polarsirkelen. Vil du gjøre noe med dette mønstret, altså hele plasseringen av kommandostrukturen? Det er jo et politisk spørsmål hvor ting skal være lokalisert. Ja. Så det jeg kan gjøre noe med er jo nettopp det jeg snakket om i sted. Altså passe på at vi har erfarne folk der de operative avdelingene er. Og så er det jo sånn at sjø- og luftstyrker er ganske lett å flytte da. Mm. Så det er ikke så opptatt av hvor de er lokalisert, egentlig. Mm. De kan bevege seg raskt. Men jeg er veldig opptatt av hvor landstyrkene er utgruppert, da, ja. For de tar lang tid å flytte. Mm. Og det er noe vi må tenke på også når vi snakker om alliert mottak, det er at det som kommer først til oss, det er jo luft- og sjøstyrker, mens ja. Landstyrkene vil bruke lengre tid. Så vi må legge godt til rette for alliert mottak i der vi mest sannsynlig tenker at det kommer til å bli behov for det. Og det er jo i nord. Ja. Altså, et vanskelig spørsmål alltid er jo da dette med forholdet til politikerne, og i hvor stor grad man trenger gjennom rent sikkerhetspolitiske, forsvarsmessige argumenter. Er det et problem at vi de senere tiårene har fått en tendens til å tenke i retning av sivil spin-off-effekt på forsvarsinvesteringer, kontrakter til sivil industri, til distriktspolitikk og en del sånne faktorer som i og for seg ikke går direkte på forsvarseffekten av investeringene, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, altså, jeg er klar over at jeg lurer deg ut på tynn is. Nei, det gjør ikke det. Å være, men altså, du lurer meg ikke ut på tynn is, det gjør du ikke. Jeg er jo veldig glad for at det er politikerne som bestemmer. Alternativet har vært veldig mye verre. Vi ønsker ikke en stat der forsvarssjefen og politidirektøren styrer alt. Det ønsker vi ikke. Mm. Så vi må ha respekt for demokratiet. Mm. Og det er helt grunnleggende. Og jeg er sikker på at vi har ikke hatt noe bedre forsvar hvis generalene fikk bestemme alt, historisk. Jeg har vært sjef for både Heimevernet og vært nestkommanderende i Forsvarets spesialstyrker. Begge de to hadde vært ganske marginalisert hvis generaler historisk hadde fått bestemme alt. Så vi skal ta godt vare på demokratiet vårt og la politikerne bestemme, og de er veldig klare over hvilken risiko de tar. Og så er det andre delen av spørsmålet ditt er jo det med sivilt-militært samarbeid, egentlig, som også er helt vesentlig for Norge. Altså, vi som en liten nasjon vil aldri ha et forsvar som kan forsvare landet helt alene. Mm. Vi er avhengig av totalforsvaret. Vi er avhengig av å utnytte statens og nasjonens samlede ressurser. Og vi er helt avhengig av også å ha både
strategiske avtaler med partnere som som sørger for matvaresikkerhet, medisinsikkerhet, sørger for logistikk, som vi så under under andre verdenskrig også, altså Nortraship sin rolle, hvor vesentlig den var, som var altså krigsseilerne våre for en fantastisk jobb de gjorde. Så vi helt avhengig av det. Og vi må ikke tro at det forsvaret alene som forsvarer Norge, det hele nasjonen da. Og da, da vil veldig mye av sånn sivil-militært samarbeid i Norge være veldig gunstig for også Norges sin sikkerhet. Og det tenker jeg at vi har til tider dippet for langt ned på, i stedet for å, altså beredskapsmessig. Så jeg vil jo ha enda mer av det. Hvis det var det du spurte om egentlig. Ja, egentlig, altså jeg litt, egentlig, for å være helt ærlig, litt usikker på hva det jeg egentlig spør om, fordi at altså, det vi hører i debatten jo ikke sant at politikerne jo positive som bare rakkeren og ber forsvarssjefen om å komme med en innstilling og en anbefaling, så takker de høflig for den, og så blåser en lang marsj og bevilger langt mindre enn det han setter som et absolutt minimum. Og det jo da lett, ikke sant, få det inntrykk i debatten at her det altså simpelt en argumentasjon som ikke har nådd tilstrekkelig frem. Og da kommer du altså inn på dette med kommunikasjonen, med det å kunne øve en form for meningspress, ikke sant? Altså virkelig, ja. Og da, ikke sant, du, du beveger deg inn i et litt sånn... Nei, det som er, altså vi etterlyser jo ofte en større debatt rundt forsvaret. Vi bruker 60 milliarder kroner i året på det. Hvor er debatten rundt bruken av de pengene? Ja, det var det. Den er jo til stede her i kveld, opplagt. Men, ja, ja. men skulle vi ha en større debatt rundt det? Jeg tenker at det er også et sunnhetstegn da. Befolkningen føler seg ganske trygg i Norge. Det må vi ta vare på. Ikke sant? Vi må ikke skape frykt, unødig frykt, samtidig som vi ikke må være naiv. Så, så min jobb, som, en av jobb, mine, jobb, mine roller som forsvarssjef er å gi de her fagmilitære rådene. Jeg kommer jo alltid til å be om mer enn jeg får. Altså, hvis jeg ikke, så gjør jeg jo på en måte ikke jobben min. Men jeg må også være realistisk. Da. Og, og det finnes jo mange historiske eksempler på det. Hva er forsvarssjefen sin jobb egentlig. Og det er jo selvfølgelig å gi så velfunderte gode råd som jeg kan, med en realisme i det. Og så er det å forholde meg til politiske beslutninger. Så det er jo ingen som ønsker en forsvarssjef som, står opp og sier at jeg trenger alt det her, og hvis ikke så går jeg. Og så går han. Altså det bidrar jo til ingenting, for at han, for du må jo balansere det her. Ja. Jeg synes jo... Jeg synes jo den boka om Otto Ruge fra 1940 beskriver veldig godt hvordan han måtte balansere hele tiden mellom å være rådgiver for politikerne og å lede striden i Norge. Da. Og hvordan han hele tiden måtte ta hensyn til å gi så gode råd som mulig, men allikevel så er det regjeringen til slutt som, bestemmer. Da. Ja, regjeringen bestemte jo litt rart i den siste delen av 30-årene, for ja, å si det sånn, det gikk ikke, ja. Nei, det, sånn er det i et demokrati. Det, man kan ikke være enig i alt som blir bestemt. Men spørsmålet er jo også om forlades dette her omtrent som presten i begravelsen som har glemt å slå av telefonen. Det har jeg opplevd en gang. Men altså det som er spørsmålet mitt på en måte, det er om du, hvis vi trekker denne debatten opp i et litt større perspektiv, om du anser debatten om forsvars- og sikkerhetspolitikken for å være tilstrekkelig diversifisert i samfunnet. Altså er oppmerksomheten rundt disse spørsmålene, er folks interesse for det, engasjement, kunnskaper og så videre, tilstrekkelig stimulert gjennom en åpen debatt? Eller er vi... for å si det litt mer retorisk, preget av dette typiske norske konsensusprinsippet om at forsvars- og sikkerhets- og utenrikspolitikken den er ikke noen debatt om egentlig. Jeg synes det har vært en stor debatt etter forsvarssjefen la frem sitt fagmilitære råd, politisk. Ja. Men om så veldig mange av folk flest har engasjert seg i den, det er jo et annet spørsmål. Men jeg opplever jo at, kunnskapen om forsvaret er god. Jeg opplever jo at, og det er veldig gledelig da, i siste innbyggerundersøkelse så har 7 av 10 nordmenn et meget godt eller godt inntrykk av forsvaret. Så det kan jo hende at vi tar det litt for gitt. Men jeg tror ikke det står på kunnskapen til folk, men jeg tenker at det er kanskje andre ting som preger hverdagen mer akkurat nå enn forsvarspolitikk. Og vi står midt i en alvorlig pandemi som rammer oss her i dag også, med antall folk vi kan ha i salen. Allikevel så bevilger så legger regjeringen opp til å bevilge ganske mye penger til forsvaret og, fortsatt satsing der. Fordi at sikkerhetspolitikken og den uforutsigbare verden vi snakket om før pandemien er fortsatt til stede. Den forsvant ikke med pandemien. Så,
Så vi har fortsatt en situation I verden som som grunn til å være bekymret over, da. Mm. Sånn storpolitisk sett. Mm. Og det, det kommer av et, selvfølgelig et, et mer selvhevdende Russland, som har vist både vilje og evne til å bruke militærmakt, og som samtidig ganske god på å bruke alle andre virkemidler også, innenfor statens maktmidler, informasjon, kampanjer, cyber. De gode på de tingene her. Og så har vi et Kina som, som I ferd med å bli en, en rival til USA og utfordre hegemoniet vi har vært vant med de siste årene. Og så har vi store utfordringer I, I Midtøsten og Nordafrika som, mm. Som heller ikke har gått bort da, mm. på, selv om pandemien har, har herjet. Mm. Så, så vi har jo et, et Europa, en NATO-allianse som, som opplever verden rundt seg som, som usikker. Da. Mm. Men da vender jeg tilbake til litt dette med, med nordområdene, når du nevner Russland og Kina. Altså, det vel helt åpenbart at det en økende interesse for oppmerksomhet om ressurssituasjonen I nordområdene, hvilket jo betyr at stormakter I større grad vil gjøre seg gjeldende, vil være til stede, vil kunne være med på å diskutere premisser og så videre og så videre. Vi ser Kina forbereder seg på å utnytte nordøstpassasjen, russerne ruster opp en del gamle forsvarsposisjoner som har ligget brakk en periode, et cetera, et cetera, et cetera. De har og så raslet med sablene på en pussig måte på Svalbard. Jeg vet ikke om den debatten da på vei tilbake igjen, og så videre. Men alt dette gjør jo altså at nordområdene og Norges posisjon I dette her kommer I et, hva skal man si, et skjerpet perspektiv på en måte. Det det som reflektert I de, det arbeidet du nå sier at pågår I NATO, og hva venter du deg av dette, denne utviklingen videre fremover? Ja, det jo det, det, det som reflekterer arbeidet I NATO. Ja. Du har helt rett der. Samtidig som NATO også har... har trusler fra Nordafrika og Midtøsten som monteres på, på en annen vis. Da. Men det ikke tvil om at Russland en makt, som, en stormakt som I stand til å utgjøre en eksistensiell trussel mm. mot både USA og Europa. De har fortsatt atomvåpen som kan true det meste av den vestlige verden. Og, og det må vi forholde oss til. Mm. Så vi må jo for enhver pris unngå en sånn konflikt som eskalerer til noe mer enn det vi kan håndtere. Mm. Og det gjør jo at, at vi må være tydelig til stede I nord, men vi må også ha en, ha en så god dialog som mulig. Da. Mm. Og det opplever jeg jo at vi har, for eksempel mellom forsvarsoperativ hovedkvarter og sjefen for Nordflåten, som har muligheten til å ringe til hverandre for å unngå misforståelser, hvis det skulle være noe som, som, som skjer. Da. Så, Så bekymringen jo at det skal være en, en misforståelse eller en, en hendelse som gjør at man utløser en konflikt som vi ikke klarer å håndtere. Da. Altså, sjefen for Forsvarets operative hovedkvarter avslo å delta I en konvoj med britisk-amerikanske krigsskip gjennom Barentshavet nylig, for med den begrunnelse at han ikke ville øke spenningsnivå. Kjenner du til den historien? Nå vet jeg ikke nøyaktig hvordan historien du refererer til, men, men det som opplagt for meg at, at når de allierte kommer til Norge, mm. så skal vi I størst mulig grad øve sammen med dem. Mm. Det har vi alle grunn til å gjøre. Mm. For det første for å kunne påvirke det som skjer, mm. sånn at vi kan med våre syn og våre ekspertise kan fortelle hva som lurt og ikke lurt. Mm. For det andre så det de allierte som, som står sammen med oss og som vi helt avhengig av støtte fra hvis det mm. verste skulle skje. Mm. Så det har jo med forpliktelsene vi har I NATO da. Og jeg synes jo Norge har lagt seg på en veldig fornuftig linje når det gjelder øvelser og trening I Nord. Mm. Der vi respekterer og varsler Russland når vi øver. Mm. Og vi prøver også å holde alliert aktivitet et godt stykke unna den russiske grensen. Mm. Så vil det av og til være sånn at vi må også seile og praktisere friheten til å seile der vi ønsker. Det jo et helt grunnleggende FN-prinsipp om at vi skal ha frihet til å seile på verdenshavene, og det må vi holde I hevd. Men likevel, vil du ønske økt alliert øvelsesvirksomhet I nordområdene velkommen? Ja, jeg vil ønske økt alliert øvelsesvirksomhet I nordområdene velkommen, ja. For det jo sånn vi øver og trener det, det konseptet vi har for forsterkning av Norge hvis en krise skulle inntreffe. Og det opplever vi at vi veldig ryddig, forutsigbar. Vi varsler om øvelser. Mm. Vi gjør ikke ting som, som
provoserende sånn sett, selv om det kanskje kan oppfattes sånn fra andre siden. Så det er viktig også av og til å ta på seg det russiske perspektivet, og forstå hvordan de tenker rundt det her, og legge det inn i vår øvingsplanlegging, som vi gjør hvert eneste år når vi har større øvelser i Norge. Mm. Men så du venter bak til det til vi snakket om med dette med overraskelseselementet. Det var relativt overraskende at Russland plutselig og uten varsel annekterte Krim og samtidig startet en underlig form for militær intimidering av regioner i Øst-Ukraina på et tidspunkt. Det kom som en overraskelse at CFE-avtalen vel har gått noe opp i liminga, i hvert fall når det gjelder en del av de elementene. INF-avtalen likeledes. Og de russiske mellomdistansrakettene har jo altså fått en helt annen mobilitet enn det de hadde da avtalen ble inngått. I tillegg til dette så ser du også et litt mer robust operasjonsmønster når det gjelder liksom å teste forsvarsvilje og avskjæringsvilje i regionen og så videre og så videre. Så trapper man opp mot en slik endring for å vise at her er vi, eller la man det være av hensyn til det gode naboskap? Nei, vi viser at vi står sammen i alliansen. Ja. Det gjør vi. Så vi viser at NATO er villig til også å deployere til Norge, som vi gjorde på Trident Juncture i 2018, der vi hadde 40 000 pluss allierte i Norge. Og vi kommer til å gjøre det samme på Øvelse Cold Response i 22, der vi kommer til å trene spesielt på luft- og sjøsiden for å holde sjøveiene åpen inn til Norge. Da. Så vi kommer til å fortsette å trene på å øve på det som våre forsvarskonsepter. Og NATO jo en forsvarsallianse som skal forsvare alle sine medlemsland. En for alle, alle for en. Og det jo de to artiklene i NATO som jeg mener helt vesentlige. Da. Det artikkel 3, at vi har et godt nok og robust nok forsvar nasjonalt. Og så det artikkel 5 om at det en for alle, alle for en, hvis det kreves. Da. Så det skal vi fortsette å gjøre. Vi skal fortsette å øve med allierte i Norge, uavhengig av hva situasjonen i Russland måtte være. Og så er det sånn at Russland gjør også det de sier de skal gjøre. De i nord. De har sitt konsept med å etablere en bastion for å forsvare sine atomvåpen og sine strategiske viktige våpensystemer på Kola. Og da øver de på det. Og så har det vært i helt siden 2. verdenskrig egentlig. At man øver på sine forsvarskonsepter. Da. Og så ligger vi der, midt i den veien mellom den øst og vest. Ja. Men det er jo også noe med et adferdsmønster som avføder en reaksjon, en motreaksjon, fordi at, altså, du sier ikke sant, at NATO skal være der som en samlet forsvarsallianse, men hovedpoenget er vel altså å være avskrekkende for å hindre et hvert tilløp til et angrep. Altså du skal kunne da vise at du kan svare på de provokasjonene som eventuelt gjør seg gjeldende, og det betyr vel i noen tilfeller en opptrapping, når da den motparten begynner å oppføre seg litt mer frivolt, kanskje, eller hvordan man skal uttrykke det. Ja. Nei, det har du helt rett i, og det er jo det som er alle sitt mareritt. Det er jo at en sånn opptrapping skal eskalere til noe vi ikke kan kontrollere. Så at det da oppstår misforståelse, eller som den greske historikeren Thucydides sa, altså krig oppstår på grunn av frykt, ære og interesser. Og vi må jo passe på at ikke frykten tar overhånd, og at man velger å slå til først av en ubegrunnet frykt. Så det er hele tiden en balanse i det her, som jeg er overbevist om at vi håndterer godt. Og så vil det selvfølgelig være retorikk rundt det, som er annerledes enn det som faktisk skjer på bakken. Da. Altså, jeg sitter og tumler med et sånt forsøk på å få klargjort en tanke opp i hodet mitt her, men altså, det du forklarer nå om måten NATO tenker på, og måten NATO arbeider på, gir meg jo en følelse av at dere som kan faget gjør det som må gjøres uavhengig av de forskjellige politiske raritetene vi opplever, og som lager mye pussig larm, også med sånne litt provoserende uttalelser, hist og her, for å si det på den måten. Altså at det ligger en sånn, hvordan skal man uttrykke dette her? At det ligger altså en sånn effekt av det faglige i bunnen her, som bærer oss over de til dels opprivende situasjonene vi opplever når uten at jeg vet ikke om jeg uttrykte meg veldig klønte nå, eller hva? Nei, jeg tror jeg forstår hva du mener.
Jeg kan forsikre om at det veldig god politisk kontroll med det norske forsvaret og det vi gjør. Ja. Det veldig god kontroll. Det var veldig god kontroll på det vi gjorde i Afghanistan. Ja. Det veldig god kontroll med måten vi øver og trener på i Norge. Det veldig god politisk kontroll med hvordan vi bygger opp forsvaret. Og det ikke bare politisk kontroll, men det også kontrollutvalg som følger med på det E-tjenesten gjør. Ja. Så det en god kontroll av det norske forsvaret gjør. Og så NATO ikke bare en militær allianse, men det en generalsekretær som leder den politiske delen av NATO. Mm. Og som NATO en betydelig politisk allianse også. Mm. Og der den politiske makten til NATO er selvfølgelig avhengig av at vi er en sterk militærmakt. Så det er jo god politisk kontroll med hva NATO gjør også. Mm. Den sterkeste militærmakten i NATO er jo da USA. Ja, USA er den sterkeste militærmakten og i verden også. Mm. Ikke bare i NATO, men utvilsomt i verden. Og som de opplever selv at de merker at Kina begynner å bli sterke, og Russland er jo også sterk militærmakt. Mm. Men samlet sett så er det ingen som er i nærheten av NATO. Det er den sterkeste militæralliansen som kan frembringes. Mitt poeng er at USA for tiden har en president som jo er relativt frisk i sin uttalelse om sikkerhetspolitiske spørsmål og det hele. Og det sender jo the shrills down the spine på enkelte som sitter her og tenker som så, hva skjer nå med vår allianse, vår holdbarhet og så videre. Men det virker jo som altså det planleggningsarbeidet da på en måte legger en bro under dette, en slags sikkerhetsnett under det, for å si det på den måten. Ja, det er jo en positiv del av det. Hvis du hintet om at kanskje de militære har for mye makt og driver frem ting, så er det en, som du gjorde i sted, men ja. så er den positive delen er jo at det er sterke institusjoner, ja. Både i USA og i Europa og i NATO og i EU. Det er sterke institusjoner som gjør at man holder en orden på ting. Og så opplever jeg at amerikanerne har vært veldig tydelige til stede, både i Norge og i NATO, uavhengig av retorikk, så har de jo vist stort ønske om både å øve og trene, og også fortsette med forhåndslagringer fra US Marine Corps i Norge. Ja, forhåndslagringer, men de trekker jo altså en stor del av personellet. De har vært på rotasjonsbasert trening, med opp til 700 US Marines, som har vært til stede i Norge og byttet hvert halvår. Nå går de over på et nytt konsept, da, der de heller i stedet for å ha permanent tilstedeværelse går tilbake igjen til US Marine Corps sine røtter da, som er å være en styrke som kan være til sjøs, ja. Og kan settes i land der det trengs. Så jeg opplever jo at US Marines ønsker å komme tungt tilbake til Norge når de skal øve i et større forband enn det vi hadde med 700 soldater på bakken. Mm. Så de endrer måten de øver og trener på i Norge. De bevarer forhåndslagrene sine. Mm-hmm. De bytter ut en del materiell med gjennom til det nye konseptet sitt, som er litt lettere enn det var. De går bort fra stridsvogne over på mer langtrekkende presisjonsild, som er det du startet med å spørre om. Og så kommer de tilbake til Norge og øver i henhold til planverkene våre. Mm. Og det er kanskje det som har vært den største utviklingen vi har sett siden 2014 og Krim. Mm. Det er jo revitalisering av NATO sine planverk, mm-hmm. og at de faktisk trener og øver i henhold til de planverkene. Mm. Og det gjør jo også at overgangene blir mindre hvis det skulle kreves. Mm. Ser du for deg en økning av det nordiske samarbeidet på noen måte? Det har vært antydet et nordisk samarbeid om luftovervåkning blant annet. Ja, det er opplagt. Mm. Altså, i går så var statsråden, forsvarsminister Frank Bakke-Jensen, han var på garnisonen i Porsanger, mm-hmm. undertegnet en samarbeidsavtale med Finland og Sverige, mm-hmm. som åpner opp for enda mer samarbeid. Mm. Og det her har vært et ønske lenge, da, om å ha faktisk en realitet også, mm-hmm. om å ha et tettere nordisk samarbeid. Og det var jo, et konkret eksempel var jo, den tiden jeg var sjef for Heimevernet, så var det et veldig sterkt ønske om at vi skulle få et godt forhold til våre svenske kollegaer på andre siden av grensen, mm. for å se på grensekontroll og grensesamarbeid på militær side også i en tettere dialog med våre svenske naboer. Og så kommer pandemien to år etterpå, og så er relasjonene bygd. Mm. Så man har faktisk vært og snakket med både toll og svenske kollegaer på andre siden, og som gjør at dette går ganske smertefritt. Da, og vi brukte nesten, det siste tallet jeg så var nesten 15 000 soldatdøgn på grensekontroll under pandemien nå, fra Heimevernet. Og det gikk
helt fint. Mm. Inkludert det de gjorde på Gardermoen. Så Heimevernet gjorde en fantastisk jobb. Men på grensen, poenget mitt at på grensen mot Sverige så var relasjonen bygd på forhånd. Har du noen synspunkt på det som skjer i Europa? Altså jeg tenker på disse forskjellige forsøkene som da kommer med jevne mellomrom på å styrke den europeiske armen i NATO. Den europeiske armen i NATO er jo, det er bra at den blir styrket, så lenge det er i NATO. Ja, så lenge det er i NATO, jo, men det, altså, det er jo spørsmålet, ikke sant, om det kan bli en alenegang, eller om det blir en at de tilknytter, altså legger seg under den eksisterende sentrale ledelsen av det. Men det er jo altså, det har jo vært spredte initiativer her, og forsøk på å etablere forskjellige typer ja, samarbeid. Ja, jeg skal være helt ærlig, så trenger Europa fortsatt amerikansk lederskap i NATO. Mm. Jeg ser ingen annen på kort sikt, og kanskje ikke på midlere sikt, og kanskje ikke på lang sikt heller, et alternativ til amerikansk lederskap, sterkt militært lederskap i NATO. Det er veldig vanskelig for meg å se for meg at en europeisk forsvarsallianse skal komme i nærheten av det som NATO kan stille opp med. Mm. Så hvis et sterkt forsvar er den beste garantisten for fred, så tror jeg ikke at det finnes noe alternativ i Europa heller for NATO. Mm. Det er ingenting som kan matche det som amerikanerne bringer til torgs når det kommer til militærmakt. Det er det ikke. Mm. Det er jo da et spørsmål om å bevare en kunnskap om dette da, altså på en måte fordi at vi lever jo en relativt turbulent politisk tid, for å si det sånn, med veldig mange forskjellige faktorer som slår hverandre omtrent i hjel, og jeg kan godt tenke meg at folk flest som utgjør det vannet politikerfiskene svømmer i, for å sitere Saldimal Tsetung, at de har altså nok så forvirrende oppfatninger om den sikkerhetspolitiske situasjonen. Det er viktig å få frem akkurat det du sier nå, kanskje? Ja, jeg mener at det er viktig. Altså, det er helt vesentlig for norsk sikkerhet. Altså, hvis vi lærte noe under 2. verdenskrig, så var det jo at det var fint med venner, men det var bedre med allierte. Mm. Så det er bedre å ha allierte enn å ha venner. Venner er litt mindre enn å være alliert. Mm. Så NATO, når Norge gikk inn i NATO i 49, så var jo det veldig klokt, basert på erfaringen fra 2. verdenskrig. Mm. Og så gjorde vi en annen ting etter 2. verdenskrig, det var at vi etablerte et heimevern, som skulle være desentralisert, spredt over hele landet, og som skulle stå for den lokale beredskapen. Og nettopp være en ressurs, hvis når det uforutsette skjer. Mm. Og det, jeg ville jo fortsatt hevde at det er viktig da. Mm. Den lokale beredskapen for mindre hendelser er helt avgjørende. Mm. Mm. Hvis vi klarer å løse ting lokalt, så raskest mulig, så er det ikke sikkert at det blir en krise da. Så det arbeidet som er gjort med at heimevernet sitter i kommunale beredskapsråd, distriktsjefen i heimevernet sitter i fylkesberedskapsråd, er viktig for grunnberedskapen i Norge da. Du snakker om et begrep i denne boken din som heter god stemning, altså nødvendigheten av god stemning i avdelinger og selv i avdelinger på vei inn i kritiske situasjoner. Kan du si noe mer om det? Ja, jeg litt usikker på om det ble så god stemning når jeg sa at vi skulle organisere oss likt i fred, krise og krig, for da begynte jo folk å tenke med en gang at oi, nå må vi begynne å flytte på oss. Ja. Men det, sånn i lederskapssammenheng så er god stemning en god indikator på om vi gjør de rette tingene. Misfornøyde folk har som oftest en grunn til å være misfornøyd. Derfor har jeg snakket om det, at hvis du skal måle i avdeling sin stridsmoral, eller hvordan står det egentlig til, så merker du veldig fort på stemninger i avdelingen. Mm. Og jeg merker det veldig fort når jeg reiser rundt og besøker folk, om det er god stemning, eller om det er noe som skurrer. Da. Og det er jo en litt sånn udefinerbar følelse, som er desto like viktig da. Mm. For jeg mener jo bestemt at de viktigste tingene kan vi ikke måle da. Mm. De viktigste tingene er litt sånn udefinerbart. Verdier, stemninger, moralen. Men du tar dette aktivt med deg inn i ditt møte med avdelingene? Om jeg tar det med meg inn i... Ja, jeg gjør det. Jeg håper jo at jeg klarer å lage god stemning, Og så skjønner jeg jo at jeg er jo en litt utålmodig person. Ja. Så kan jeg at jeg tar noen avgjørelser litt fort. Ja. Og da kan det fort bli litt dårlig stemning da. Men da må jeg lære meg til at det koster meg ikke noe å gjøre om på de avgjørelsene hvis de er feil. Så det,
Jeg skal ta det med meg, prøve å lage god stemning i forsvaret, og ikke minst i totalforsvaret, sånn at vi får et forsvar som tett knyttet opp mot folket. Da. At det folk og forsvar sammen, og at forsvaret en del av totalforsvaret. Så det er fortsatt veldig viktig for meg at det er Norge samlet sett som skal forsvare Norge, og ikke forsvaret alene. Ja, så det betyr at totalforsvarstanken kommer til å stå ganske sterkt i pannebrasken? Ja, det er nødt til det. Vi er en liten nasjon, vi må sikre oss at ressurser møtes når det kreves. Og da kan ikke en enkel sektor være ansvarlig for det. Derfor må vi også kunne støtte sivilsamfunnet, og vi må også kunne dra på sivilsamfunnet sine ressurser i kris og krig. Jeg kan altså ikke dy meg, men det er altså en episode du beskriver i denne boken fra operasjonen Anaconda, hvor altså dere sitter sammen med Navy Seals, og så plutselig out of the middle of nowhere kommer en feltprest og velsigner våpnene. Med ordene, may God bless your rifles, may they be accurate and hit the enemy. Det var interessant opplevelse, men har de gitt deg noen ideer, for å si det sånn? Vi sto der på, klart å bli satt inn på operasjonen Anaconda, på flystripet på Bagram. Det var i ferd med å bli litt mørkt, så vi skulle fly inn i mørket. Vi hadde sekker som veide like mye som kroppen vår, så jeg tror jeg hadde 60-70, nesten 80 kilo jeg skulle bære. Og så kom jo den amerikanske sjefen og snakket om general Mulholland, og snakket om hvor vanskelig det her kunne bli. Sjefen for SEAL Team 6 kom bort og sa at vi måtte ikke undervurdere fienden. Og så kommer det da en amerikansk feltpress bort og sier det du sa. God bless your rifles, may they be accurate and hit the enemy. Ja. Og da så han amerikaneren på meg, og så sa han, what's next, a shrink? Så det var helt surrealistisk. Og jeg tror ikke vi skal ta den tradisjonen med oss inn i Norge. Det er veldig unorsk, og heldigvis er det det. Ja. Eirik Kristoffersen, takk for at du var med oss på Dypdykk denne gangen, og lykke til. Takk skal du ha, Kristian. Da skal jeg bare få lov å takke dere for en fantastisk interessant time i beste sikkerhetspolitisk dypdykkeånd. Det har jo vært et kinderegg, nærmest. Ikke på grunn av de tre oppgavene dine nødvendigvis, men vi startet jo med å få noen boktips. Vi har fått mye ledelsesfilosofi, og ikke minst et veldig interessant innblikk i hvordan forsvarssjefen tenker. Så tusen takk til deg, Kristian, for å moderere denne samtalen, og tusen takk til deg, Eirik, for at du kom hit. Det var veldig, veldig interessant, og som sagt, mangefasettert. Jeg kjenner at du snakket jo om det å bevare freden, og jeg kjenner meg litt tryggere nå. På at Nobels fredssenter kan fortsette å snakke om fred, frihet og demokrati. Så det er veldig, veldig bra. Så takk for det. Da skal jeg få lov å takke dere av, og så skal jeg si at det var faktisk 350 stykker som har sittet og sett på stream nå. Og dette blir også lagt ut som en podcast, så man kan lytte på det senere. Og vi har erfaring for at det er mange som ser på disse sendingene i etterkant. Så det kommer også gode ting ut av koronaen. Før så var det bare de som var i salen som fikk det med seg. Nå når vi ut mye større. Det kommer vi også til å gjøre 7. oktober. Da skal vi sette fokus på resolusjon 1325, kvinner, fred og sikkerhet. Og det kommer noen mennesker hit live, men det kommer enda flere som deltar fra forskjellige deler av verden, som holder innlegg. Det blir veldig interessant. Vi setter fokus på mangfold, og at mangfold er viktig, både i krig, fred og sikkerhet. Så det er både ved næringslivet og ikke minst i fredsforhandlinger. Det er alt for få kvinner som deltar. Så vi håper vi kan lære litt av hverandre fra forskjellige sektorer, hvorfor det er viktig med mangfold, og hva det gjør med prosesser. Så det er da... Jeg refererer til Eiriks bok, for han nevner jo også dette med kvinnelige spesialsoldater som et forholdsvis nytt, men ganske positivt element i det hele. Det er jo... Ja. Nei, jeg fikk jo likestillingsprisen. Hvorfor er ikke du invitert til... Nei, du må invitere meg. Kristin Lund kommer da. Men, ja, ok, men da er det godt i hvert fall.
Det er veldig, det er veldig bra. Vi kan jo gå inn og lage nye dypdykk med andre temaer ja, med forsvarssjefen også. Og 9. jeg må bare få lov å nevne, også 9. oktober jo den store dagen for oss her på Nobels fredssenter. Da får vi vite hvem som får fredsprisen 2020. Det blir veldig spennende. Det blir et arrangement her klokken 11, hvor vi, og den fredagen. Og åpent hus på lørdag den 10. Så stay tuned, her skjer det mye. Og dessuten så butikken åpen. Vi har så få besøkende her, så vi benytter sjansen nå som det noen her. Ta en tur innom, kanskje dere finner noen gaver eller noe annet som dere kan ta med. Tusen takk for i aften. Takk for i aften.